Hei alle sammen, dette Gamer for Fun, og velkommen til episode 7 av min blåfyr Let's Play til PC på norsk. I dag 22. desember, og det bare 2 dager igjen til julaften. Og så da tar vi klikket på spillet vårt, og fortsetter det. Og her ser dere alle de puslespillbitene vi har fått så langt. Så vi har 9 puslespillbiter igjen før vi har fullført spillet. Så da starter vi inn I Blåfjell. Vi går bort hit til runddanshulen for å snakke med Skrukke. Rødnissejenta spiller også runddansmusikk. Og maken til den har vi aldri hørt her I Blåfjell før. Men vi har fortsatt ikke fått noen ny bane av han, så der var det fortsatt vanskelighetsgrad nummer 2. Da går vi ned til vakthula, og ser om vi kan få vanskelighetsgrad nummer 3 her nede. Kanskje jeg skal gå inn I blåvakthulen igjen? Det fikk vi. Jeg må prøve å dytte steinene bort til riktig plass. Da tar vi og spiller dyttespillet, vanskelighetsgrad vanskelig. Men jeg kan jo trykke på prøv på nytt-knappen hvis jeg setter meg fast. Dette jo en del vanskeligere enn de forrige versjonene vi har spilt. Da tar vi først og dytter den steinen her ned, slik at vi kan dytte den opp igjen. Og helt innerst på de plassene her. Da tar vi stein nummer 2. Tar vi den, og så tar vi den siste steinen her. Så vi gjør det på den samme måte som den første. Først dytte ned, før vi kan dytte opp. Da vi på brett nummer 8. Den litt mer vanskelig, så her må jeg tenke bitte litt før jeg starter. Så tar jeg for å dytte denne opp. Denne ned her. Den opp til midten, før vi dytter den ut til høyre. Så vi dytter denne også opp I midten og ut til venstre. Når vi har gjort det, så dytter vi denne ned. Den I midten, og denne helt på toppen. Så har vi brett nummer 9. Heiho! Må denne dagen bli god! Her tar vi først og dytter den til venstre inn på plassen sin. Så dytter vi den I bunnen opp der. Og tar den helt til høyre på plassen sin her også. Her ligger julebergkrystallen som dronning Fjellrose ba meg hente. Da har vi gjort hele dyttespillet, både fra lett til vanskelig. Så samme som med hulenøkkelen, så fant vi julebergkrystallen her nede. Og da får vi nok et videoklipp fra julekalenderen. Her kommer jeg med et nytt dronningbud til dere. Ingen kan jo lage farger som dere. I mange hundre år det blitt laget vakre farger her I blåværshulen. Julebergkrystall? Her ser vi da at vi har nå 25 puslespillbiter og fullt med blåværsaft. Rødnissejenta spiller også runddansmusikk. Skrukke har fortsatt bare versjon nummer 2 av dansene sine. Da går vi opp og snakker med dronning Fjellrose. Takk, Turte. Du har et varmt blånissehjerte. Blåmor og blåfar har rett I at når dagen blå, alt en godt.
Men den blå farven må ikke stenge for øynene deres, så de ikke kan se andre farver. Så Erke jo da spilt av Espen Skjønberg, som blant annet kjent fra den gamle tv-serien De syv søstre. Tenk at rødnissjenta nisset bort bygdefolkssøppler fra Blåfjell. Nisset bort? Nisset bort? Hun har vel gravd det ned i snøen? Bare løpet. Jeg må være forsiktig hvis jeg skal hoppe over Blåbekk. Så som vi så i forrige episode, så kan vi nå lage versjon 3 av Snømannen. Så da snakker vi med tvilling og lager den. Ja. Jeg skal lage så stor snømann at den skremmer bygdefolkmannen som tømmer søppel her. Bygda tilbake, han reiser da. Nå skal jeg lage bygdefolkmannen av snø. Nei. Så her har vi da enda mer som i veien for snømannlagingen. Så den første delen av snømannen her bør være ganske enkel. Vi må da bare unngå å krasje med våre egne spor og de steinene som rundt her. Der vi da første del av snømannen ferdig. Så nå skal vi ta og lage den midtere delen av snømannen. Prøv å bruke så mye av den tilgjengelige snøen som mulig, før vi går videre på neste del av brettet. Her er det ganske trangt om plass, så her tar vi og beveger oss veldig presist. Da var vi ferdig med del 2 av snømannen, så da vi på siste og tredje del. Så her blir det veldig mye sikksakk, for å passe på at vi får med oss all snøen. Så går vi inn i spiralen her. Før vi snur og går tilbake. Så når vi ser hvor mye snø vi måtte bruke her, så er det akkurat perfekt før vi hadde brukt opp all snøen. Nå er snøballen stor nok. Det blir en fin bygdefolksnømann. Trykk mellomrom. Så da har vi gjort alle banene av snømannspillet. Som gjør da at vi har fått 26 puslespillbiter og fullt med blåbærsaft. Så går vi opp her til rødnissjenta og snakker med henne. Hei, rødnissjenta! Vil du bli med til blåværskjulen? Kanskje du kan hjelpe blåmor og blåfar å lage den nye fargen? Det kan jeg godt. Jeg skal bare ake en gang til først. Den som kommer først i bunnen av bakken... Hun blir da med på at hun kan hjelpe blåmor og blåfar med å lage den nye fargen.
Men hun vil ake en gang til først, så da vi tredje akingen I dette spillet her. Så det veldig viktig at vi får tak I litt mer blåbær, for nå ser vi at vi har nesten ingenting igjen av blåbærsafta. Så forhåpentlig så kommer vi oss ned her før blåbærsaften blir tom, og vi blir tvunget til å gå inn I blåfjellet igjen. Vi vant! Trykk mellområdstasten for å gå tilbake. Så der vant vi. Så da får vi nok et videoklipp fra TV-serien. Dronning Fjellrose ga dere oppgaven for at dere skulle finne det ut selv. Har du... Visste du? Har du snakket med dronningen? Ja, jeg har lovt dronningen å være her så lenge dere trenger meg. Vi trenger deg, hva mener du med det? Skulle vi trenge en rødnisse for å lage den nye fargen? En rødnisse? En rød... Blåfar? Ja, blåmor. Jeg tror jeg skjønner. Se her. Her alt bare blått, blått, blått. Men det vi trenger å blande I det blå, for å få den gyllene fargen, det rødt! Og det var da dette klippet. Her innså da blåmor og blåfar at de faktisk trengte litt rødt for å lage den nye fargen til julekappen. Så rett etter den videoen så fikk vi en liten video om at vi måtte forte oss inn I Blåfjell. Men det rakk vi akkurat. Så da har vi ikke noe mer blåbærsaft igjen, men vi har 27 puslespillbiter. Så det var denne episoden her. Neste og siste episode kommer på julaften. Den blir litt annerledes enn de episodene som har vært til nå. Den blir både litt lengre, og I stedet for klokka 7 så kommer den klokka 10 på morgenen. Så da ønsker jeg alle fortsatt en fin advent. Jeg har vært Gamer4Fun, og vi sees I neste episode.